Hvilke tanker har du om kampen I dag? Jeg synes vi gjør en bra kamp. Vi gjør det vi får beskjed om, og vi hjelper hverandre. Starter med et godt forsvar og bygger opp derfra. Og spiller de enkle passa, som vi kanskje slet litt med I går. Da skal vi gjøre det så fancy og spille tvers, men nå gjør vi det enkelt og hjelper hverandre, så det ble bra.